skille seg fra den helt tradisjonelle sengepost og korridorene til å gå over I sånn tubmodell. At det skal være kortere avstander og mer sentralisering av både pasientgruppe og kompetanse. Sykepleiere og pleiere går veldig mye på dette utstyr og til kontor og til, det går veldig mye tid bort fra pasienten. En vane vanskelig å vende, for å si det sånn. Vi ganske rutinepreget og har jobbet etter samme system I alle år. Og ikke har tatt høyde for at det en ny generasjon, om ikke andre generasjon, som på tur opp og kommer inn I sykehusene nå. Og det har vi prøvd å ta høyde for nå. Det blir mer til nærmest sånn som man lever I dag. Man et middag når man ferdig på arbeid. Vi måler puls og blodtrykk og temperaturer. Måler vi klokka 6, og så det de som får intravenøs behandling som gitt ut fra klokkeslett. Og de som skal ha inndeling og 6 timer imellom, de må vi begynne klokka 6. Så de vil jo fortsette å få sin behandling klokka 6, men de som får 3 ganger I døgnet kan man forskyve til litt senere. Med enerom. Det bare enerom. Det klart at smitten sprer seg på et sykehus, og uansett hvor gode rutiner vi har og håndhygiene eller å opprettholde det, så vil det spre seg. Vi har 2-3 bad som alle skal dele på. Det vil bli enerom, og det vil bli bad på hvert rom som pasientene kan ha. Så bare det vi går ut ifra reduserer risikoen for smittespredning drastisk. Vi skal legge igjen de dårlige vannene og rutinene her nede, og så skal vi sette I gang de nye. Så skal vi ta med oss alt det gode vi har med arbeidsmiljø og alt her på avdelingen. Det skal vi ta med oss. Vi 60 år, det skal vi legge oss ifra oss de dårlige. Og det tror jeg, det blir nye ting og, hva skal jeg si? Jeg tror pasientene, jeg håper de vil føle en større nærhet til pleierne sine. Tavla på veggen som faktisk forteller hva neste undersøkelse skal være, og vi kjenner både for pasient og de som pårørende som innom. Og det handler mye om å tilpasse det til vårt lokalsykehus. Det jo større sykehus som kommet I gang med dette, og det ikke bare å sette noe som foregår på større sykehus inn I et lite lokalsykehus. Så vi nødt til å bruke våre egen erfaring med hvordan vi har det I dag. Det har vi jobbet mye med I prosjektet og sett på hva har vi I dag og hva kan vi bli bedre på og hva ser vi for oss av potensialet inne I våre egen stua. Det veldig mye nytenkning også egentlig som vi tenker på å tilpasse ser. Og nå dere jo fortsatt midt opp I store samhandlingsreformen. Pasientene som kommer til det nye sykehuset på noe slags vis annerledes enn de som har kommet til dette sykehuset? Vi startet samhandlingsreformen I 2012, og etter det har det skjedd en endring. Så den allerede kommet med de rette pasientene som skal ligge I sykehuset. Det pasienter som trenger spesialistbehandling. Mens før hadde vi mye pasienter som skulle ha vært tatt hånd om I kommunehelsetjenesten. De ligger ikke her. Vi har jo hatt full effekt av samhandlingsreformen I Vesterålen. Vi blir dratt opp nå som sånn skal det være. Nå har jeg ingen formening om hvordan det ute I kommunen, for det kan jeg ikke se fra den siden. Jeg kan bare se det herifra at de får den behandlingen at de skal opp I utskrivningsklar herifra. Vi har det folket vi skal være.